Hei igjen, alle sammen, og velkommen til et av mine absolutte favorittmissions fra Hitman Code 47. Dette er mission 8, Traditions of the Trade, og kanalen er selvfølgelig som alltid The Game Guiders. Hyggelig at du stikker innom. Nå skal jeg faktisk gjøre dette uten å bruke krone. Jeg tar ikke med meg noe som helst. Du kan ha med Fiberwire, men det er det eneste du kan ha med hvis du har planer om å komme gjennom disse metalldetektorene her uten å bli skutt på. Det første vi gjør er å løpe inn på restauranten og plukke med oss en kniv. Vi trenger et våpen, men det er mye billigere å ta det fra kokken. Bare pass på at ikke du er for lenge, for da blir de mistenksomme, og da kan du egentlig bare begynne på nytt. Nå skal vi inn og skifte til badetøy, og gå inn i et spa-område for å ta livet av vårt første target. Skikkelig hank, som du ser. Veldig godt animert. Men faktisk i 2000 så var dette veldig bra, da. Men nå er det jo blitt litt morsomt faktisk å se på. Og han er jo ikke så veldig mye penere, han der inne. Dr. Fuchs faktisk. Er veldig fascinerende at de fant på det navnet til en som går rundt i Speedo. Alright, vi skrur opp tempen, og han vil da dø av heteslag. Et eller annet slag hjertefeil eller whatever. Det ser helt grufull ut. Ok, plukk med nøkkelen, veldig viktig. Og så skal vi tilbake og skifte tøy. Nå er det en liten bug som skjer her. Hvis du bare går og tar tøyet først, så lar du kniven ligge igjen, og den trenger vi. Så ta kniven opp først, og så ta på deg tøyet. Liten trick der. Ok, da er det andre etasje. Og nå, nok en gang en heis. Dette er vel den 17. heisen til nå, eller noe sånt. I løpet av alle missionene. Second floor. Og nå, hvis du er på timing, riktig timing nå, så unnskyld, så skal du treffe rett på døra her, og der skal det være en master key. Den flytter seg fra rom til rom hvis du er litt senere, på grunn av en sånn en som grunn til å vasker inne på rommene, som er forskjellige rom til hver tid. Så. Men han er akkurat der hvis du treffer på timinga. Så må vi bare vente på den vakta der litt. Så er det egentlig bare å gå mot kanten, så vil han automatisk hoppe over. Så går du ned i sneak mode, tar fram kjøkkenkniven du stjal av kokken, og tar livet av han her. Du trenger ikke å ta uniformen hans. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, men nå gjorde jeg nå det. Du trenger faktisk ikke noe disguise hvis du gjør det på denne måten. Ok, her er det andre targeten, og han tålte en del skudd i hodet. Jeg later som at jeg er forferdelig god skytte, så alle skuddene traff selvfølgelig i hodet. Men det har ikke så mye å si så lenge du tar livet av han, så er i løpet av 7 skudd eller noe sånt, så går det greit. Og som du så slang jeg fra med våpenet. Viktig det. Det er veldig lett å glemme. Bare sleng fra deg det våpenet med en gang du har brukt det. Du trenger ikke det mer. Nå har vi da også plukket opp bomb case, som vi skal bombe kofferten, som vi skal putte denne bomba oppi. Og da må vi opp i 3. etasje. Og ut her. Og så tar vi en liten snarvei over taket. Og her er det greit å gå i sneak mode, for det er en vakt rett her. Og han ser deg hvis du prøver å snike deg forbi han, så han må du også ta ut. Nå kan du også bare slenge fra deg kniven. Nå er du no more killing. Så hvis du har lyst til å se om dreping og slike ting nå, så kan du egentlig bytte video, for det blir ikke noe mer det. Så. Ok, her er bomba. Putt den nedi, og han gjør det automatisk. Det er bare klikke på bomba. Da er vi egentlig ferdig. Det eneste vi trenger å gjøre nå er å komme oss ut. Og den vakten der, han står med ryggen til, så lenge du sparker han i balla eller kiler han under armen, så kommer ikke han til å bry seg en katta om det. Alright, nå gikk jeg bare igjen i inventoryen for å sjekke at jeg ikke hadde noe våpen på meg. En grei rutine å ha, i tilfelle, så ikke du bare peiser igjennom og så, å nei, jeg har glemt å slenge fra meg kniven eller et eller annet sånt. Nå skal vi ned til andre etasje og inn den samme veien vi tok livet av vårt andre target. Grunnen til dette er fordi at hvis du prøver å løpe ut nå, så har du da altså en bombe i kofferten, og den er laget av metall, for å si det mildt, og da går alarmen.
Så det kan vi ikke gjøre. Men du kan alltids prøve å løpe gjennom alt sammen og håpe at du overlever. Men det er ikke så lett når du spiller på hard, for du tåler veldig få skudd. Så det jeg har funnet ut et lite trikk. Hvis du hopper over her og trykker 'drop weapon' der, så kaster han fra seg kofferten i lufta, og da vil han havne nede på asfalten på utsida. Og det er jo veldig greit. Så nå har du absolutt ikke noe våpen, og du har ikke noe koffert, så nå kan du løpe rett gjennom metalldetektorene uten å være redd for at de skal gå av. Og nå er du nesten ferdig. Ut her og plukk med deg kofferten. Og mission accomplished. Ja, og helt gratis. Skal faktisk koste ingenting. Tok ikke med meg noen ting, så dette er, det er en veldig gøy mission. Du får det til å føle deg veldig bra, for det missionet er faktisk veldig lett hvis du bare gjør det på rette timinga. Håper dere syns dette var gøy. Jeg syns det var sykt morsomt og veldig hyggelig at jeg har fått så mange subscribers. Vi er nå over 30 and counting. Så håper dere fortsetter å følge kanalen min. Og håper å se dere i Mission 9, som jeg poster selvfølgelig så fort jeg kan. Vi ses, håper jeg. Hei, hei!